Ja, god morgen. Vi så forrige gang litt på begrepet kunnskapsarbeider. Så det brukte jeg for oss å motivere dere for kurset, for det er jo noe som vi alle blir. Så i år så har jeg brukt litt mer tid på det enn tidligere, da, for det står ikke så mye om det i boka. Det står en side om det, eller litt mer enn det, i kapittel 1. Men det er jo derfor vi er her, for at dere skal bli kunnskapsarbeidere. Og derfor så bruker jeg litt tid på å finne ut hva er det for noe. Så skal dere se litt på de øvelse 1 som jeg har lagt ut, som jeg skal snakke litt om senere i dag. Så dere, eller du, blir da en kunnskapsarbeider. Og da er det sånn som vi ser litt stort på det her nå i begynnelsen, da, veldig stort på det. Så da må du kunne litt teori og litt praksis om det du skal gjøre. Og siden ikke vi går inn på noen helt spesifikk jobbfunksjon, så blir vi å se på hvordan alle jobber fungerer, da. Forretningsprosessene, hvordan er det folk jobber generelt, og hvordan er det det lager seg en teori da, rundt det, forretningsprosessene, og så er det litt praksis rundt hvordan en jobber som kunnskapsarbeider. Så det vi må huske fra første forelesning, det var om teori og praksis. Teori og praksis. Og teori da, det er, skal vi si, det her er da forretningsprosessmodeller. Og da bare tegner vi opp sånn cirka hvordan ting foregår i en bedrift, og vi gjør det veldig enkelt, med så enkelt som overhodet mulig for å få fokus på essensen. Og så skal vi ha noen praksis som er håndtering av informasjon og IKT-systemer. Og i informasjons-, kommunikasjons-, teknologi. Informasjons- og kommunikasjonsteknologi. Så alt er jo smeltet sammen nå, sånn at om du har en mobil eller en PC eller hva som helst, selvfølgelig, så er det IT-system. Vi kaller det gjerne IKT-system. Så det kan jo si mye om det som var litt av hovedpoenget forrige gang, kun kunnskapsarbeider som vi skal fokusere på litt grann, og det er da er det sånn at der også snevrer det veldig inn til det som står i boka, og det er typisk tre ønskede egenskaper med en god kunnskapsarbeider. Vi ser topp tre liste over ønskede ferdigheter, tror jeg kaller det her da. Topp tre liste og da var det tre ting som vi hadde forrige gang. Det var strategisk tankegang. Det må du kunne. Det er litt fint ord, strategisk. Det er noe som er typisk knyttet til bedrifter, så har vi strategiske vurderinger som gjøres av toppledelsen, og så har vi taktiske av mellomledere, og så har vi operasjoner
av fagarbeidere. Så har et gjerne hierarki med strategisk tankegang. Det betyr å se helheten. Skal se bedriften i et helhetlig perspektiv. Og så her skulle du ha glitrende informasjonsbehandlingsferdigheter, skal vi kalle det. Eller ja, det ønskeliste over ønskede ferdigheter var en glitrende ferdigheter. Veldig lange ord. Sånn, så man må vite hvilken informasjon trenger du når du skal gjøre jobben. Hvor finner jeg den, og hvordan bruker jeg den. Og det siste var sånn samarbeidsegenskap, eller være en effektiv samarbeidspartner. Ok. Det var for... Så det var sånn hovedessens som jeg synes var viktigst forrige gang. Og i dag så skal vi da fortsette... Fortsette litt med den kunnskapsarbeidet nå i første... timen og se litt på det, og så får den her gi noen eksempler sånn da. Så mer om kunnskapsarbeider for å så få litt kjøtt på beinet, skal vi vise et eksempel fra en eller annen bedrift, og siden vi er her på høyskolen, så har vi funnet tak i noen prosesser som er på høyskolen. Og skal snakke litt om øvelse 1. Og så kan vi se på hva er forretningsprosesser i sånne typiske modeller, siden teorien vi holder på med er jo forretningsprosessmodeller, men de passer jo inn i et sånn verdensbilde, kan vi si, eller i en generell teori om logistikk og supply chain management, så vi kan bare kaste et lite blikk på at det passer inn i de. Så tilfeldigvis da, så er begrepet kunnskapsarbeider og Møvi blir unnfanget akkurat samme år da, i 1959. Da, så det er veldig gammelt, så... Peter Drucker, som kanskje noen har hørt om en som management-guru, han skrev en bok da i 1959 hvor han innførte det begrepet kunnskapsarbeider og kunnskapsarbeider, knowledge worker. Og der skilte han mellom det tradisjonelle som kroppsarbeider og kunnskapsarbeideren som arbeider bare med informasjon. Og her er noe som ikke vi vil kalle det da, kunnskapsarbeidere, anleggsarbeidere i 1907, står med spade og spett og en slegge, og en industriarbeider i dag står og gjør noe inn i en fabrikk, et smelteverk, ser det ut som. Så når vi sier at okay, dere skal bli kunnskapsarbeidere, så må vi vite litt hva er en kunnskapsarbeider, og så må vi vite hva som ikke er en kunnskapsarbeider. Da ser vi litt på definisjonen som står i boka. Så igjen så er det sånn at vi ser veldig stort på det her, sånn at vi kan sikkert diskutere det og være uenige eller noe sånt, men jeg lener meg bare på boka da. Så da her er det på side 5 i boka, så står det definert hva en kunnskapsarbeider er. Og det en kunnskapsarbeider er en som bruker informasjons- og kommunikasjonsteknologi, IKT, til å gjøre masse ting med datasystemet. Hvis du ikke bruker datasystemet, så definerer ikke boka deg som noe kunnskapsarbeider. Så premissen her er at jobben din er å sitte foran en skjerm. Og hva gjør du når du sitter foran den skjermen da?
da kan du jo gjøre mye rart, men det som er fokuset her da, du lager informasjon, du skaffer informasjon, behandler den, setter den sammen, synthesize, eller sammenstille, du sprer, disseminate, sprer informasjon til andre, du plukker det fra hverandre, analyserer den, analysere betyr å plukke fra hverandre, og du bruker informasjon. Hvis du er en kunnskapsarbeider, så bruker du altså IKT til å gjøre alt det her med informasjon for å bli mer produktiv. Du har glitrende informasjonsbehandlingsferdigheter, det er en kunnskapsarbeider. Du kan bruke IKT på denne måten. Og etter hvert skal vi bli veldig konkret, sånn som jeg nevnte da, hvor mye eller hvor finnes hvor langt det er for eksempel en innkjøpsordre kommet i det å få gjennomført hele innkjøpet. Hvis du jobber i en bedrift med innkjøp, så kan du få et konkret spørsmål, og så er bestilt det for eksempel en stol forrige uke, når blir den levert? Ok, hvordan skal vi finne ut av det da? Selvfølgelig, du må skru på PC-en, og du skriv inn typisk et eller annet for å finne det ut. Vi hadde en student her en gang som jobbet i Dunlop, og de jobbet i Polen i Dunlop, for de selger sånne bildekk og dekk til anleggsmaskiner. Og de anleggsmaskindekkene, de er jo kjempesvære, sant? Så de rådgir også da, så sa vi, hun satt og gjorde innkjøp av dekk til anleggsmaskiner. Så det typisk hun gjorde da, når hun fikk spørsmål om noen skulle kjøpe et nytt dekk da, så slo hun opp på SAP-systemet sitt, så har vi det i byen her da, som hun jobbet? Nei, nei, det var ikke der, så slo hun opp på, for hele Polen, var det der? Nei, så hvis det ikke var der, så slo hun opp på for hele Europa, var det der? Nei, så ofte så måtte hun bestille i USA da, men hun hadde hele det konsernet, en globalt konsern, og slo de opp, fant hun hvor det var, så bestilte hun det. Og det er jo bare noen tastetrykk unna da, men det er jo viktig å vite hvordan den gjør det. Så det er typisk veldig sånn konkrete oppgaver som går på at når du sitter og bruker IKT-systemet, skal du gjøre noen konkrete oppgaver med informasjon. Og det er egentlig ganske likt, uansett om du er en bilbutikk, eller om du er bonde, eller om du er stortingspolitiker, så er det stort sett mye av de samme måten du går frem på da. Så ja. Men hva er ikke en kunnskapsarbeider da? Det kan jo, det står også da på side 5, og de kaller det da en task worker, så jeg har oversatt det med oppgavearbeider, litt haltende, så hvis dere har noe bedre forslag, så tar jeg gjerne imot det, men for å følge boka da, så bare tar jeg den rett over. A task worker perform routine structured task typically in a repeated manner. Så en oppgavearbeider er en som gjentar de samme handlingene rutinemessig på norsk, og det betyr at det går automatikk i det, du slipper å tenke, det er mye autonomi, du bare gjør det samme om igjen og om igjen, så flytter på ting eller gjør en rutinearbeid, og det er lite rom for kreativitet, helst minst mulig kreativitet. Ikke gjør noe tull, gjør akkurat det du har fått beskjed om så fort som mulig som regel. Og du kunne jo for så vidt brukt IT her, men det har de nå unngått, noe har sagt, men du kunne jo gjøre en rutinarbeid ved å gjøre noe på PC nå da, for så vidt. Så du utelukker ikke PC-bruk, men og så har det ikke skjedd så mye egentlig tankegodset rundt det her da, med sånn forretningsprosesser og hva som gjør at en bedrift fungerer på en god måte siden 1959. Så det er fremdeles det her som, hvis en leser, som mange bedrifter sliter med da. Prosesser. Gå inn på Statoil for eksempel og se, det ligger på nettet mange sånne diskusjonsnotater om hvordan forbedre forretningsprosessene i Statoil. Hvordan tenke på tvers av avdelinger. Enda holdt på de med det, og det er fordi at dette tar tid, og det er litt krevende å innføre i praksis, men lett å forstå i teorien.
teori og praksis. Det er lett å forstå at det er bedre, men når du skal gjennomføre det, så er det ofte veldig vanskelig. Så han Drucker, Peter Drucker, han innså at i et sånn intellektuell arbeidsprosess og en kunnskapsarbeider, så må man ha forståelse for oppgavens helhet, altså strategisk tankegang, som vi kaller det i boka, slik at den kan utføres med personlig autonomi og spesialisering. Så at du klarer å personlig autonomi, det blir mer at du er selvstendig, du behøver ikke å spørre så mange, du setter ned foran datamaskinen og får gjort jobben, ferdig med det. Og hvis du ikke vet akkurat hvordan du skal finne det ut, så må du finne på det. Så det høy kvalitet og innovasjon står sentralt. Kunnskapsarbeideren betraktes som en ressurs og ikke som en kostnad. Så nå i de fleste bedrifter så skjer det jo stadig omstillingsarbeid. Så en av fordelene med hvis du er en kunnskapsarbeider, det er at det blir lettere for deg, hvis bedriften omstiller, til å finne et alternativt arbeid. Så veldig mange bedrifter ønsker å ansette kunnskapsarbeidere, og der de trenger spesialister, så bare leier de det inn. Fordi at en spesialist, hvis du ansetter en spesialist, så er det vanskelig å omskolere han til en annen. Mens du har en kunnskapsarbeider, så kan du få han til å gjøre nesten hva som helst. Så det er veldig trygt å være god, en god kunnskapsarbeider. Da kan du bidra, og du betrakter som en ressurs, og det er alltid, alltid bruk for det. Det er faktisk en skrikende mangel på kunnskapsarbeidere, som dere kan se fra en link som vi har litt senere. Så det som står i boka her, da, det er veldig forkortet på en side, da, men det her er akkurat det som det er arven fra Peter Drucker, blant annet av oss, helt siden de litt over 50 årene som er gått siden den boka hans kom. Da. Så et prinsipp som jeg også har sitert mye, da, det er det her, da, for over 100 år siden sånne irske forfatteren snakket om det, altså verdien av å dele kunnskap. Altså hvis du sitter alene, så har du ikke så stor verdi, men hvis du er flere som deler, så øker verdien. Så det er derfor dere er her, og en del av universitetenes rolle er også at de deler kunnskap, da blir vi bedre sammen. Så han hadde denne berømte setningen da, som et argument mot den rådende markedsøkonomien. Da. Så hvis du har et eple, og jeg har et eple, og så bytter vi epler, så har vi jo fortsatt et eple hver. Men hvis du har en idé, og jeg har en idé, så bytter vi ideer, så har vi jo to ideer hver. Så vi får en helt annen effekt av det å dele kunnskap enn det å dele ting. Så det øker voldsomt med når du deler og en effektiv samarbeidspartner på tvers av avdelinger, på tvers i organisasjonen. Så det er litt av fundamentet for det her kurset. Ja. Så se gjerne andre diskusjoner om kunnskapsarbeidere. Så det står masse om det på nettet. Her er Evry, som er en av de største konsulentselskapene, har lagt ut en blogg da, som de diskuterer. Det er jo et selskap, og de er global, og de mangler kunnskapsarbeidere. Så de forklarer hva er det hvorfor mangler vi de, og hva er det som foregår. Så det går an å lese det, eller andre ting, for å få litt kjøtt på beinet, så det, men jeg går ikke gjennom det nå. Ja. Så la oss ta et eller annet, en eller annen bedrift da, og Høgskolen i Molde er jo en bedrift. Og da tenkte jeg, ok, la oss se, har vi noen forretningsprosesser? Så er det noen forslag? Et eller annet vi holder på med. Hva vi holder på med på høyskolen? Si et eller annet. Ja? Ja, har jo produksjon av læringsmateriale eller forelesninger. Ja, akkurat. For produksjon av undervisningsmateriale, det er
det er eksempel på noe vi gjør på høyskolen. Og så da har vi noen produksjon da, i hvert fall, så gjør vi noe Ja, det er bra. Det gjør jo jeg for eksempel når jeg lager de her powerpointen. Så det er utvilsomt noe jeg gjør som vi gjør på høyskolen. Så kunne en jo, siden vi tar et kurs i forretningsprosess og spør oss, er det her en forretningsprosess, eller er det bare en aktivitet i en forretningsprosess? Skal se litt på. Kommer an på øynene som ser, og litt av hvordan det foregår. Så hvis vi ikke vet noe særlig om hvordan det her foregår, så er det vanskelig for dere å si. Så da, fordi at en måtte se, ok, hva var en forretningsprosess, så måtte ha tatt opp den definisjonen av en forretningsprosess som jeg ga forrige gang. Og da sa jeg noe om at en betingelse var at det skulle foregå i minst to avdelinger, sånn som boka bruker det, og den måten vi definerer det på da. Men det kan jo hende at det foregår i minst to avdelinger der da. Så det kan være en forretningsprosess, eller det kan ikke være det hvis det er bare noe som hver enkelt gjør som en aktivitet. Så det er litt definisjonsspørsmål, men det er utvilsomt noe som jeg gjør, og det er helt sikkert en del av en forretningsprosess. Eller det er kanskje en forretningsprosess også. Så andre ting som jeg har holdt på med på høyskolen. Den er oversikt over økonomi, behandling av faktura, inn og faktura, innkjøp. Akkurat. Økonomi. Vi skriver bare innkjøp. Så det er sånn tradisjonelle som alle bedrifter har, de kjøper jo inn nå, og gjerne selger nå, selger vi nå på Høgskolen i Molde. Bøker, ja, det er riktig. Men det har vi skilt ut i en egen samskipnaden til bokhandelen, men det er noe så, det er bare en teknikalitet, for samskipnaden er ikke en del av høgskolen, men de har gratis hus og så videre, så vi selger bøker da. Er det andre ting vi selger? Ja. Hvor får du kjøpt det? Semesteravgift da. Ja. Men hvis du er en bedrift da, og kommer hit og sier jeg vil kjøpe litt kunnskap, hvem du spør? Nei, det er ikke godt å vite. Men det er på enhet for utadrettet virksomhet. Kursvirksomheten, så der selger vi kurs da. Vi har ikke lov å ta betalt to ganger. Så altså, dere sitter her nå, så betaler staten for dere 30 000 i året, eller per semester er det vel? Husker ikke helt, ja. Et av to. Men hvis vi selger et kurs til næringslivet, så har vi ikke lov å... Får vi ikke betalt av staten, da må de som går på kurset betale. Så vi har jo flere kurs der. Så vi har faktisk en egen salgsavdeling som selger kurs for næringslivet og offentlig forvaltning og så videre. Så vi selger faktisk ting også. Ja, så det kunne være salg, så videre. Så vi har... sånne ting, ok. Greit. Og hvor finner de her forretningsprosessene? Så er det noen som har hørt om kvalitetshåndbok. Noen som har brukt å jobbe i en bedrift. De fleste bedrifter har en kvalitetshåndbok som alle skal kunne uten at, men som ingen kan. Så, eller det var litt trygt sagt, noen bedrifter er skikkelig flinke. Jobber du på IKEA, så må du kunne veldig mye om fra kvalitetshåndboken, kunne produktene, du må kunne det ene og det andre, så de må drille det inn. Så vi har jo selvfølgelig da på Høgskolen i Molde, så har departementet satt krav om at alle høyskoler og universitet, de skal ha en kvalitetshåndbok, og de må være godkjent. De kommer hit, åpner døra, går inn her og spør hvor er kvalitetshåndboken, så ser de at vi har den, og så ser vi om de følger den. Og sånn var det jo før jeg jobbet på et bedrift som het ABB da, og der var det samme da. Da måtte vi ha ordene på hylla bak oss da, for plutselig kommer det inn noen og skal sjekke om vi følger kvalitetssystemet, kvalitetshåndboka. Hvis det ikke er
følte den, så måtte jo, så var det veldig alvorlig da. I hvert fall hvis jeg fikk en såkalt major, og ikke kunne alltid glemme å ha lagt inn et dokument eller noe sånt, da fikk du en minor. Men hvis du hadde gjort, glemt å følge opp en kunde for eksempel, fikk du en major, og fikk du flere major, så fikk du ikke jobbe mer der. Så det, i noen bedrifter tar det utrolig seriøst. Og det gjør vi jo i Molde da, og det har vi, da har vi lagd en kvalitetshåndbok. Vi ser. Og den har de lagt ut, så det er for dere også, vet du. Så dere skal kunne finne rettigheter og plikter og så videre og så videre. Skal vi se, jeg skal bare ned her et eller annet sted. Kvalitetssystemet. Og så har vi lagd et eget IT-system, Hans Fredrik, som bare viser de dokumentene, så det er sånn dokumentstyringssystem. Kvalitetssystem ved Høgskolen i Molde. Så vi, i stedet for å kalle det kvalitets, kvalitetshåndbok, så kalte vi det kvalitetssystem, siden den fin, det går ikke an å skrive ut det her som en bok, det ligger bare på nettet. Og det er jo krav da om at vi skulle ha den her, så ok, vi måtte gjøre det for noen år siden, og så da har det blitt jobba med noen satt her og klødde seg i hodet, og hva er det egentlig vi holdt på med på Høgskolen i Molde da? Og så måtte alle må gjøre det samme da, så kommer inn på ulike universitet og høyskoler, så har de sin egen sånn håndbok, og noen, men alle gjør jo det samme i prinsippet da, men dette er jo for å forankre det i organisasjonen, så alle måtte gjøre det samme. Så vi ser det er grunn tre ting som vi er pålagt, og som loven sier at hvis du skal være i Norge da, så må du et universitet eller høyskole i Norge, så må du drive med undervisning, forskning og formidling. Forskning og formidling, det står i loven, og i tillegg så har vi da på høyskolen en sånn ekstern virksomhet. Og her er salget vårt av kunnskapet. Så dette er ting som vi gjør på høyskolen, vi underviser, vi forsker og formidler, og vi har ekstern virksomhet. Og så er det administrasjon er kommet over det da, og så har vi styring og koordinering, så har vi studie- og fagutvikling, rekruttering, internasjonalisering, personalrekruttering og kompetanseutvikling, tjenester og infrastruktur. Omtrent det samme som er, ja, i mange bedrifter i hvert fall. Styring og koordinering har i hvert fall alle. Så her er det sånn at dere kan gå inn og se på det her da, for eksempel i undervisning. Så kan vi gå og se. Og her begynner det å komme liksom, hva er det vi gjør i undervisning? Og da bruker vi følgende prosesser. Så da bruker ordprosess, jeg bruker ikke forretningsprosess, jeg kan bare kalle det prosess, for jeg ønsker bare å si hva er det vi gjør. Jeg er ikke så veldig opptatt av om det er en forretningsprosess, eller en prosess, eller en aktivitet, men det, hva er det vi gjør? Så hvis, her er noe som er en del av området undervisning, så har vi ordinære studier, forskerutdanning, altså doktorgradstudiene, etter- og videreutdanning, evaluering av undervisning. Så her kan vi gå inn da, og klikke på de ulike lenkene, oi oi, da kommer det masse kjempeinteressante ting. Og så blar vi da, det er det bakgrunnen da, hva er det her for noe? Ordinære studier, kommer det typisk sånn lover og forskrifter, altså hvilke rammer opererer vi innen. Og så har vi de som er sentralt, og så har vi noen som vi har funnet på selv. Nedover her, lokalt fastsatte forskrifter, og så kommer det hva er det vi egentlig gjør da. Her kommer prosessene nedover. Så her er det, ok, hva var det du skulle ha? Produksjon av undervisningsmateriale, det var ikke så gærent det. Vi har ikke akkurat likens. Her står det planlegge for undervisning. Det er en prosess. Tilrettelegge for undervisning og veiledning. Tilrettelegge for gjennomføre praksisstudie. Og så kommer det opp regler for det. Hvilken skjema som gjelder, hvem som er ansvarlig, og så videre. Så vi kunne ha gått inn og sett på en retningslinje da. Her står det prosessen, hva vi skal gjøre i å planlegge undervisning. Så hvis du er en av de her, avdelingsadministrasjon, studiesjefens kontor, hvis du er noen bort på studie, hos studiesjefen eller vitenskapelig ansatt, sånn som jeg er, så må jeg forholde meg til det her da, og her står masse dokument som jeg er nødt til å vite om, aktivitetsplan, ser vi når vi skal begynne å starte og så videre.
Hvor finner jeg dem for høyskolen i Molde? Ja. Så da går det an å bla litt i den og se, ok, de har kommet et stykke på vei. Vi skal ta det opp igjen mot slutten av kursen. Dere har sett på noen standard forretningsprosesser, så bare sammenligne litt med det her. Det er litt forskjellig måten jeg har gjort på det. Det er ikke blant annet, det er ikke tegnet sånne diagram her, sånn som vi gjør i kurset. Men i stedet tar en, ja, før jeg hadde eksempelet, så hadde hadde noen ord om, altså at det må settes i et hierarki da, for at hvis du snakker om en forretningsprosess, hva er det? Jo, det inngår i en verdikjede, så hvis du ser litt utenfor, så det inngår i en såkalt verdikjede, og en forretningsprosess har noen aktiviteter, så det er typisk sånn her, en bedrift har mange verdikjeder, typisk 3-15, en verdikjede har mange forretningsprosesser, hver forretningsprosess har mange aktiviteter, så jeg la det inn her, hvis jeg kom til eksempel igjen, og da tok jeg det og sa, ok, i forhold til typiske modeller da, så kunne vi se, ok, hva er Porters verdikjede? Noen har hørt om den? Nei? Ok, hvis dere har tatt noen andre fag, så har dere hørt om det. Typisk her, det er en sånn grunnleggende ting for å forklare hvordan bedrifter opererer, det, at de har noen grunnleggende aktiviteter, og så har de noen støtteaktiviteter, og den er veldig mye brukt for en bedrift, internt i en bedrift. Så du har alt inngående logistikk, operasjoner eller produksjon, utgående logistikk, markedsføring og salg og tjeneste, det er liksom det grunnleggende. Og i forhold til kurset her da, kan vi si noe forenklet da, at inngående logistikk er innkjøp, operasjoner er produksjon, utgående logistikk, salg. Det er jo ikke noe, det her er jo mer en sånn begrepsforståelse, så det er ikke noe absolutt, og vi går ikke inn i det her. Men vi ser, og så kan de si, tok en figur som jeg liker da, men som er litt finere enn den vi har da, så kan du si at du har øverst da, så har du verdikjeder, og en verdikjede består av ulike forretningsprosesser, og inni en forretningsprosess kan det være en prosess, så kan det en delprosess, en subprosess, til slutt en aktivitet. Så du kan dele det opp i et stort hierarki som mange gjør i store bedrifter, men vi her da i 430 så ser vi på forretningsprosess og aktivitet. Vi ser veldig stort på det. Det er en forretningsprosess med noen aktiviteter. Men det er egentlig samme prinsippet. Bare måten du deler det opp på. Så da har vi en forretningsprosess, såkalt ved Høgskolen i Molde. Og da tok jeg en ifra den, skal vi se, aktivitetsplanlegging. Stod den her, aktivitetsplanleggeundervisning. Aktivitetsplan. Planlegge for undervisning. Ja, jeg tror det var den, kanskje vi har endret navnet. Hvorfor heter den ikke planlegge for undervisning? Ok. Skal vi se hva vi gjør. Aktivitetsplanlegging, planlegge for undervisning. Så hva er det som skal skje der? Jo, det er å dele inn studieåret, planlegge studieåret, godkjenne plan og kunngjøre plan. Så det er noe som de sitter med borti administrasjonen. Jeg er ikke med på det her da. Det her dele inn studieåret, hvem som gjør det? Jo, det er typisk direktøren som sitter og får det her forskrift fra departementet om sånn og sånn, skal lengden på studieåret være og så videre, som deler inn etter det. Og så gjelder det å planlegge detaljer innenfor det, og så godkjennes den planen av styret, og så kunngjøres det sånn at jeg skjønner når jeg må komme på jobb og hva jeg skal gjøre. Så det er en grov eksempel på en sånn aktivitetsplanlegging, og hvis den hadde, vi ser om det står her da, det, sjekkliste, og kanskje her henter det fra, semesterplanlegging. Lage må utarbeides alle studier. Fagansvarlig ordinære studier. Dekan. Bare skulle se hvor jeg fant akkurat. Kanskje her da.
plandirektør, da står det at det er en aktivitet, studieåret. Ok. I alle fall så står det i studieomboka, eller i kvalitetsomboka, beskrevet den aktivitetsplanen. Jeg fant ikke akkurat hva jeg tok det inn i, men det er altså de fire tingene her som står. Og så da er spørsmålet, hvem skal gjøre det? Så her er jo prosessen. Så er det spørsmålet, hvem skal gjøre det? Og det står også i den boka. Så i det kurset her da, så er det sånn at vi bare skriver det rett over. Her da, så del inn studieåret. Da vil det stå direktør over her i sentraladministrasjonen avdelingen. Planlegge studieåret kan være dekan eller studieadministrasjon. Så vil det stå over her. Og så videre. Så da vil det stå hva du gjør, hvem som gjør det. Og så under her så vil det stå hvilket dokument som vi bruker. Så det, hvis vi hadde sett på høyskolen, så ville jeg få det skisse sånn som det her. Ok, vi har en forretningsprosess på høyskolen. Hvem er det som deler inn studieåret? Jo, det er direktør Gerd Marit. Kunne gjerne skrive på navn, sånn er det i boka nå, i eksemplene vi kommer inn på. Og det er kontorsjef Berit og hans studieleder Hans Fredrik som planlegger studieåret sammen. Og det er dekan, som også er Hans Fredrik, tilfeldigvis samme person, som godkjenner plan for våres avdeling. Så det er informasjonssjefen og Jens Petter som kunngjør plan. Så dette er en prosessmodell med organisasjonsforankring over. Og så hvilket dokument er det de bruker? Liste over sentrale datoer, aktivitetsplanforslag, aktivitetsplan og aktivitetsplan. Hvordan de bruker de bortover. Så da har vi både prosessen, så har vi organisasjon, og så har vi data og informasjon om det ene for det eksempelet på høyskolen. Så hvis så for øvelse 1 da, så skal dere gå og spørre noen på høyskolen i Molde, da bare spør dem hvordan dataprogram bruker dere. Bare spør de, sant, i øvelse 1. Da er det jo en hvis du går på for ansatte her på hjemmesiden, så kan vi få en oversikt over alle ansatte her, som det ligger beskrivelse i oppgaven for de som har lest den, sant? Så står det alle ansatte ved høyskolen, ca. 200 stykker, og så er det delt inn i sånne grupper da, så hvis for eksempel du har et etternavn på J, så kan du velge noen som er i området rundt J da, og så se om du finner dem der, og så spørre de hvordan data, bare gå bank på døra, spør de om de for eksempel går til Jensen og finner ut hvor hun er, avdeling for helse og sosialfag, og hvis dere ikke vet akkurat hvor de sitter henne, og bare klikker her, så bare gå og spør i resepsjonen. Og hvis dere finner dem inne, så spør dere om jeg bare kan få stille et par spørsmål i forbindelse med et kurs, og så stiller de hva slags IT-system de bruker, IKT-system, og spør samtidig kanskje om å være for snill å ta et bilde av dem i arbeidssituasjonen foran PC-en, så vi skal se på arbeidssituasjonen sett utenifra da. Og hvis de sier ja, så tar dere mobilen og skyter et bilde. Hvis de sier nei, eller dere ikke har noe å ta bilde med eller noe sånt, så kan dere bare tegne situasjonen, en skisse. Står i oppgaven. Sant? Og så, sånn er det da for alle, så gjør dere det, og så legg det inn i et Word-dokument eller noe, hvor du lager en besvarelse. Og så skal jeg også, det er fint hvis dere legger det ut på Facebook-siden til kurset da, for da får vi se litt sånn raskt kjapt nedover hva folk har gjort. Bare med å kaste et blikk på det. Så jeg vil prøve å bruke Facebook-siden til litt sånn at vi bare slenger nå, så kan vi gi kommentarer og få en av og til litt diskusjon. I noen kurser har det fungert bra da. Du får en diskusjon på Facebook-sidene. Mens øvelsene blir litt sånn pliktarbeid for mange da, det gjelder å få de godkjent innen tiden, det blir litt sånn. Så hvis dere skriver 30 sider da om hva en kunnskapsarbeider er, så det, bare for å si det rett, det er ingen som leser det. For at hvis dere er 80 studenter, så hjelpelæreren har ikke sjanse til å lese alle, og jeg blir heller ikke å lese det da.
Så men dere må gjerne skrive det, det er viktig for deres egen del. Sant? Hvis du skriver, så får en bearbeidet tankene, og må gjerne skrive masse, men jeg må ikke forvente å få for mye tilbakemelding i det her kurset på individuelle innleveringer. Så hvis den lurer på noe, eller har bare lyst til å si et eller annet, så bare smell inn på Facebook, og får gjerne respons fra meg, eller fra medstudenter eller andre. Så jeg håper det fungerer sånn, for da lar vi øvelsene gå, så får, leverer dere inn og gjør det som står der, og så får dere godkjent, ikke godkjent og så videre. Og så etter hvert så vil dere få alle godkjent, mens diskusjoner som prøver å holde her, også på Facebook-gruppene. Så her er jo et organisasjonskart for Høgskolen i Molde som også ligger på hjemmesiden, så var det de ansatte. Vi passer jo inn i den organisasjonskartet her. Det er en sånn, akkurat som vi har sett i boka, så er det avdelinger da. Nå har vi tre avdelinger. Avdeling for logistikk, hvor vi er. Økonomi og samfunnsfag. Avdeling for helse og sosialfag. Så vi ser ut som en sånn vanlig, sånn funksjonsorientert bedrift, kan vi si, hvis vi ser stort på det. Her var kvalitetshåndboka. Ja, så da har jeg snakket mye om forretningsprosesser, men det vi skal snakke litt om nå da, er videre i dag, og det er det andre IT-systemene som støtter de greiene her. Så nå skal vi se veldig stort på IT-system i resten av forelesningen, stort sett. Så da tar vi en pause nå, og så tar vi forretningssystemene etterpå.